De underjordiske som jeg har forhold til, da, de er gode. Du har da de som går over hele verden. Det er de vonde. Den nærmeste er vel da draugen. Du kan vel forferdelig få som har sett dem, men det er utrolig mange som har nær kontakt med dem. Så her er nærmeste her i vårt miljø, det er da haugbukkene. Hvis du lytter til dem, så er tegna og han viser seg på samme måten nå som før. Men vet du, det er en helt annen måte for stakkarene. I dag så har det elektriske lyset kommet. Du har fått bakgrunnsstøy som ikke var før. Vet du, tidligere, når du ikke hadde radio og TV og elektrisk lys, så hadde folk så mye mer tid å lytte til naturen og de naturlige tegna som ble gitt, da blant annet ifra da så jeg velger å kalle det underjordiske. Til lengre natta er, og til mer mørkere det, til mer spillerom har de, og til mer tid har du vel til å lytte til det. Der ser du en av lydene som er i naturen, som de underjordiske lytter til, og du selv lytter til når du er på vei ned i naustet som er nå. Naturen gir så mye signal og lyder og tegn som er dessverre den moderne mann har mistet. Så jeg vil si haugbukkene og de underjordiske eksisterer.